Ok, vi hopper videre til faktor nummer to, som aktivitet. Det handler om aktivitet, og det handler om stillesitting. For 100 år siden så levde vi i et fullstendig annerledes samfunn enn det vi gjør nå i dag. Folk flest hadde aktive jobber. Du jobbet med kroppen. Det var sånn du tjente penger. Det var, alle var ute, og underholdningen du gjorde måtte du stå for selv med å være ute og leke eller finne på andre ting. Nå i dag så har vi flere og flere maskiner som gjør jobben for oss. Vi har vaskemaskiner, oppvaskemaskiner, vi kan kjøre overalt, alle har sin egen bil, og veldig mange av oss har stillesittende jobber. Etter jobb når vi kommer hjem, så kanskje underholdningen og kveldsaktivitetene å sitte foran TV-en, sitte i en godstol med iPaden, eller i hvert fall å være stillesittende. Og veldig mye stillesitting, det er en faktor som påvirker ryggsmerter. Så den testen vi har på aktivitet, det er bare ett spørsmål, og det er hvor mange timer sitter du i løpet av dagen? Her trenger du ikke gå inn veldig detaljert og tenke, ja, fem minutter, men på en gjennomsnittlig dag, hvis du skal regne ut sånn cirka, hvor mange timer sitter du stille? Jeg tar et lite eksempel her. Vi har Nils som jobber på kontor. Han kjører til og fra jobb, og så er han på jobb i 7,5 time, så det er 8 timer sitting. Og så etter jobb så er han ute og handle og styre og lage mat og ordne, så han får 2 timer bevegelse. Men så sitter han ved måltider, og så sitter han resten av kvelden og leser en bok, så da får han 6 timer sitting til. Så sammen blir det 14 timer sitting, og da havner han på mer enn 11 timer per dag, får han 0 poeng. Så tenk litt etter nå, hvor mange timer sitter du i løpet av dagen, og så ser du hvor havner dette her i forhold til poeng. Så du får ikke 14 poeng hvis du sitter 14 timer om dagen. Så det er en sånn cirka ting, men bare, og det er litt viktig i forhold til hvis man har en aktiv jobb og heldig med det med sykepleier eller andre eksempel, så er man gjerne i aktivitet i 8 timer om dagen. Så kan man ta det som en bok. Mens vi drev med utkastet til boka, så hadde vi liggende ute masse bilder av noen av de senere sidene i superkompensasjonen. Det hadde masse øvelser. Så var det en kompis som kom inn og sa sånn, ja, men hva hvis jeg hater å trene da? Er dette bare sånn treningsbok? Er det noe for meg i denne boka her? Og det er jo en glad nyhet da, for de som sitter veldig mye stille fra før av, så er det ny forskning som viser det at det er like mye effekt av å gå 2 halvtimesturer i uka som å trene spesifikke ryggøvelser hvis du er stillesittende fra før. Så hvis du har en stillesittende jobb, hvis du har det travelt fra før, hvis du bare klarer å gå 2 halvtimesturer i uka, så har du like god effekt som å drive og trene spesifikt og fancy ryggøvelser. Så det er et poeng da, generelt for de som sitter veldig mye og prøver å tenke hvordan kan du få mer bevegelse i hverdagen for å øke den aktivitetsfaktoren. Uansett hvor du går, om du går på asfalt, om du går på fjellet, hvordan du går, om du har ryggsmerter. Altså, akkurat denne her tok ikke hensyn til. Altså, den sa de gikk på tredemøller, de som gikk på denne. Så de tok ikke hensyn sånn. Men det som er viktig å understreke på den, altså, dette var folk som var sedative, som de kaller det. Altså, de gikk nesten ingenting. Ja. Sånn at det er litt viktig å si at det fine med aktivitet er at jo mer du beveger deg, jo mer får du igjen. Altså, jo bedre og bedre er det. Men de viser at den første halvtimen er liksom den viktigste halvtimen nesten. Det er der det kommer mest, og så er det positivt hele veien oppå etter det. Så du går og hopper opp dit, og så går det jevnt videre oppå. Så derfor er det du ser på testen nå, sant? Du skal ganske høyt opp på aktivitet før du sier at ok, nå er jeg aktiv nok.